God morgen, her er dere fra Sandegel. Jeg er ikke på vei å kjøre noen til flyplassen, så jeg tenkte jeg skulle ta oss og sende en værmelding. I dag kom det ble sånn rundt en par 20, kanskje opp mot 23 grader, og ja, det kom til å være sånn som dere ser nå, så lett skyet. Nå kommer det en svære bil forbi her, men jeg overlever vel det. Ja, det var den. ja, skal være greit vær i dag, og kanskje noe annet enn å klage. Nei, da, vi skal ikke klage på det. Det blir bra vær i dag. Ha en riktig god dag, folkene. Ja, det er jo lørdag i dag, ja. Ha en riktig god dag. Hei, hei. Ja, vel, ute og kjører pirattaxi, er det det du er? Ja, den er ikke sikker ved, da. Det er noen lov å kjøre venner til flyplassen. Og så er det lov å klage. 23 grader, jeg forstår godt at du synes det er kaldt. Men se her. Altså, hadde vi hatt 23 grader, så hadde vi gjerne orkt å gå ut på en uteservering. Men se her. Og så skal det vare i mange dager. Det skal ikke være fint vær før neste helg. Da får vi skyfritt og opp imot 30 grader. Men nå har vi gjester, så skal vi ha en hel uke med vintervær. Det er iskaldt. Dere ser jo at det har regnet også. Ja, må vi se her. Helt tydelig, det har regnet i natt. Så det ødelegger jo hele stemningen når det har vært regn. Nei, jo, det er definitivt lov å klage. Dette her er den verste våren jeg har opplevd. Det har vært så kaldt. Jeg har bare brukt shorts i ca. 14 dager til sammen. Ha en riktig god dag. Nyt shortsværet hvis du har det.